Vi skrev, sa XH2 to versioner, en med høy oppløsning. Ja. Ny bildebrikke og ny prosessor. Ja. Og hva fikk vi? Vi fikk to XH2 i to versioner, med en med høy oppløsning og med ny bildebrikke og prosessor. Så der traff vi veldig godt. Velkommen tilbake til Fotopodden alle sammen. Det snart slutten av året, og vi runder av i år, sånn som vi gjorde i fjor og i forfjor, hvis jeg husker riktig. Og alle år før det. Alle år før det. Vi tenkte å ta en liten oppsummering av kameraåret, og se på alle nyhetene som har kommet ut i verden i år. Ja. Og det har skjedd veldig mye spennende, Erik, har det ikke det? Det har det, holdt på å si, til tross for ganske mange hindre ute i verden, så har det kommet mye gøy, altså. Det har det. Men det har det nesten hvert år. Det har jo egentlig det, ja. Så jeg vet ikke om det noe revolusjonerende år, men det mye gøy. Ja. Vi begynte jo dette året med egentlig å være på vei ut av pandemien. Vi visste ikke helt, og det var ikke så lenge siden ting hadde vært stengt ned, og var vi nå endelig ferdig med det, og så videre. Det virket jo som vi var. Mm. Det gjorde jo at folk begynte å bruke mindre penger. Hæ, sier du da? Bruke mindre penger? Ja, for nå hadde folk andre ting å bruke penger på. Nå kunne de reise igjen, for eksempel. Og det har vi merket veldig mye under pandemien, at vi har hatt helt motsatt konjunktur av veldig mye av resten av samfunnet. Ja. For når folk var stengt inne, eller måtte gå ut alene, så tok de med seg kamera og gikk ut. Ja. Og det merket vi. Det begynte med en hobby, rett og slett. Ny hobby. Eller når bedriften ikke kunne ha møte lenger, så måtte de ha møte på Teams eller tilsvarende og måtte strømme ting. Mm. Og det merket jo vi. Ja. Men det har ikke så mye med nyheter å gjøre da. Det mer sånne tendenser. Men det vi merket, som hadde med pandemien å gjøre, og som aktuelt for alle, var jo at det var så vanskelig å få tak i varer. Ja, stemmer det. Det var jo, jeg pleide jo, når kunder kom inn i butikken og sa, ja, når kan du levere det? Så sa jeg, du får det før jul. Mm. Men jeg presiserte også at jeg ikke sa noe om hvilken jul. Så, men sånn over sommeren omtrent så løsna det. Det virket som da alle hadde dratt på ferie, så fikk alle produsentene inn alle varene vi manglet, og så gikk vi alt på en gang. Så fra juli omtrent så har vi hatt godt med varer på lager, eller som sjefen vi ville sagt, alt for høy lagerverdi. Alt for høy lager. Ja. men hva har vært av trender i år da? Ser vi noe der? Ja, jeg synes jo at det var jo en trend i fjor med fullformatskameraer, følte jeg. Eller kanskje det var året før, hvor alle kom ut med sine fullformatskameraer, modeller, og flaggskipmodeller, og liksom toppmodellen og sånne ting. I år så føler jeg har vært mer sånn APC, APC har jo vært en greie i år. Ja. For både Nikon og Canon har jo kommet med APC-modeller av det speilløse systemet sitt. Det vil si Nikon kom jo med det i fjor også. Men Nikon har vel bare kommet med ett vanlig kamera, og det er en APC speilløs modell. Og Canon, som har satset så hardt på fullformat i mange år nå, og sagt at det er det eneste saliggjørende, kom nå med APC-modeller. Ja. Og det er interessant. Og jeg spurte jo Fujifilm, hva tenker dere nå som Canon og Nikon og de store, tunge går inn der også? Sony har jo vært der lenge. Mm. De sa det er kjempefint det. For da blir det jo mer fokus på APC. Ja. Plutselig så er ikke fullformat det eneste saliggjørende. Plutselig så er det lovlig med APC. Nettopp. Så de var faktisk veldig fornøyde med å få konkurranse der. Ja, og det er som du sier, da får de mye mer markedsføring rundt APC-kameraer. Og folk får øynene opp for fordelene som en sånn type bildebrikke kan ha. Framfor en større bildebrikke. Ja, og så blir det ikke sånn sett ned på. Nei. Så det blir mer stuereint, tror jeg. Ja, ja. Ja. Så det er egentlig veldig spennende. Det vi alltid har savnet fra både Canon, Nikon og Sony når det gjelder APC, det er jo et bra utvalg av bra optikk. Ja. For alle sammen lager de beste objektivene sine for fullformat. Og jeg skjønner jo for så vidt at de gjør det, men det gjør jo at hvis du vil ha APC, så må du enten klare deg med enklere og billigere optikk, eller du må sette på fullformatoptikk. Mm. Og setter du på fullformatoptikk, så har du ikke så mye å hente lenger, tenker jeg, på et APC-system. For det du har å hente på størrelse på huset, det forsvinner i størrelsen på objektivene. Mm. Det du har å hente på pris, det forsvinner i prisen på de objektivene. Så du har litt med teleeffekt og sånne ting, hvis du skal ta lange brennvider, men bortsett fra det, så er det ikke så veldig mye igjen. Og det er litt synd. De burde lage noe sånn knalloptikk,
i APC-format også. Det tror jeg de hadde hatt en del å hente på. Ja. Men det nå hva jeg synes. Det jo en utvikling dette her. Så det skjer jo ting hele tiden. Ja. Så at line-upen neste år vil ha flere, mer optikk til APC, det godt mulig. Ja, men både Canon og Nikon har jo en historie fra Speilreflex på APC-optikk, og ingen har noen gang lagt toppoptikken sin for APC. Det finnes ikke et eneste L-objektiv fra Canon for APC. Nei. Samme for Nikon. Sony har jo hatt APC for speilløst i veldig mange år, lenge før de hadde fullformat. Mye enkel optikk. Ikke noe galt å si om den, og optisk så mye av den bra, men byggekvaliteten ikke der toppobjektivene og du får ikke GM-kvaliteten i APC. Og i mitt lille hode så det jo lettere, og skulle det vært lettere å lage et GM-objektiv for APC enn for fullformat. Så det synes jeg egentlig de burde gjøre hvis de hadde hatt kamera som matcher det. Mm. Og det mulig i Sony i dag ikke har kamera som matcher det, men med Canons EOS R7 som vi kommer tilbake til snart, så synes jeg at den hadde fortjent et L-objektiv, en 1545-28L synes jeg de skulle lage til den. Absolutt. Så hvis dere hører Canon, Hør på oss. Hør på oss. Mm. Det gjelder alle for så vidt, hør på oss. Ja, absolutt alle. Ellers så har det jo vært veldig tydelig da, at vi ikke selger noen nye Speilreflex-kamera lenger. Ja, og Speilreflex, for de som ikke vet, det Det er kamera med speil. Nei, det jo da, de gode gamle systemkameraene, hvor du kikket inn i et høl, og der så du det som var gjennom objektivet, via et speil. Og når du tok bildet, så vippet speilet opp, og så kom lyset inn på filmen. Eller på bildebrikka da, i nyere tid. Og et merke har på en måte gått ut offentlig og sagt at de skal ikke produsere. Det kommer ingen nye modeller som Speilreflex. Ja, og alle har ikke sagt det, men det ganske tydelig når det har gått flere år uten at de har lansert noe, og de kutter produksjonen av eksisterende objektiver og kameramodeller, og så videre. Så det jo omtrent bare Pentax igjen, noe som lager Speilreflex, tror jeg. Og så, ja, kanskje Leica Hasselblad. Ja. Nei, Leica mellomformat og Hasselblad, de store H-serien, hvis den fortsatt lages. Ja. Det siste lanseringen jeg husker som var Speilreflex, var 1DX Mark III fra Canon. Ja. Jeg vet ikke om det har kommet noe etter det. Det kom et Pentax for ikke så lenge siden. Ja. Ellers så det Leica S3 mellomformatkamera. Ja. Men det skulle nok egentlig ikke vært Speilreflex, men det ble jo flere år forsinket. Så når det endelig kom, så var jo på en måte Speilreflex dødt. Ja. Men nei, Speilreflex ikke dødt, det helt feil å si. Speilreflex ikke dødt, salg av nye Speilreflex dødt. Ja. Vi selger masse brukte Speilreflex. Alle som har Speilreflex har fantastiske kameraer. Mm. Ikke alle, for noen har noe gammel dritt, men de senere Speilreflex-kameraene som ble lagt fortsatt veldig, veldig gode kameraer. Det veldig lite å utsette på en Canon 5D Mark IV eller en Nikon D850. Meget imponerende redskaper. Absolutt. Men vi selger dem ikke nye lenger. Nei. Men du får det veldig bra. Du får veldig, veldig bra kamera brukt. Ja. Bra også, det gjør du. Veldig mange 5D Mark IV og sånt også. Ja. Og de er fantastiske kameraer. Jeg hadde overlevd lenge med et sånt type kamera. Ja, det får vi endelig håpe. Ja, ja, ja. Ja, de fleste vil, for de fleste så vil det gjøre jobben. Ja. Det gjør at du kan få en del gode dealer, både på brukt og kamera og optikk, fordi folk selger. Samtidig så er det godt, så jeg det gikk ut et råd for ikke så lenge siden, om at hvis du har tenkt å bytte til speilløst fra Speilreflex, så bør du kanskje gjøre det nå. Fordi hvis du skal selge objektivene dine, så vil ikke brukt prisen på de objektivene bli noe bedre enn det de er nå. Så der er noe å tenke på. Mm. Men du kan jo fortsette å bruke Speilreflex-objektivene. Det går an. Men noen ganger så vil du jo ha de nye, og da er spørsmålet hvor lenge skal du vente før du selger de gamle. Så du for deg at det skulle være en sånn, når speilløse kameraer har kommet fra de forskjellige merkene, eller sånn, Sony var jo veldig tidlig på med dette her, men alle de andre merkene, når de også har kommet med speilløse kameraer, så du for deg at det skulle være parallelle lanseringer ganske lenge, eller så du for deg at alle skulle liksom bytte over veldig fort? Altså i begynnelsen så var det jo parallelt. De første kom jo i 2008. Ja. Og Olympus og Panasonic. Og da var jo det ansett som litt leketøy. Ja. Det ble ikke tatt så veldig seriøst. Og så ble det jo bedre etter hvert. Og med, det var vel OMD-EM1, så fikk det litt seriøsitet. Og med GH-serien til Panasonic. Mm. I hvert fall GH, ja, fra GH4 i hvert fall. GH5, ja. Og da var det jo parallellløp.
men vi manglet jo professionelle objektiver I stor grad til veldig mange av dem. Og det var jo tegn på at proffene ikke var klare for å gå over, fordi produsentene ville ikke lage de tunge objektivene til speilløst. Det hadde jo litt med autofokus å gjøre, for autofokus på speilløse kameraer krever mer prosesseringskraft enn på et speilreflekskamera, og da måtte du ha nok prosesseringskraft for at det skulle matche, og det først de siste årene har gjort, og først da har proffkameraene kommet. Men når de først kom, så hadde vi også fått så modne søkere at da døde på en måte speilreflex med en gang. Mm. Men det jo gått 14 år, altså. Det tatt en stund, ja. Ja. Yes. Skal vi kaste oss over hva som har kommet I år? Ja, ja. Absolutt. Da begynner det øverst på jukselappen min, og der står det Canon. Og det første de kom med I år, det var R5C, som jo en R5, men med bedre videoegenskaper, ja. Bedre kjøling, og ingen bildestabilisator. Ellers så det vel en R5 for alle praktiske formål. Det litt mer klumpete, for den har den vifta bak der. Ja, det litt mer klumpete. Det en kombination av R5 og C70, det mange som sier da. Ja. En miniatyrversjon av C70, eller en litt klumpete R5. Mm. Det kommer litt an på hvordan du velger å se på det. Og det den har, den at den har da to forskjellige menyer, som du switcher mellom. Du switcher mellom da, den menyen du får på C70, som på alle de videokameraene som Canon har. Og så har du menyen til speil, til fotokameraene da. Ja. Så du bytter mellom da, altså på on og off. Mm. Av og på knappen, så har du video på en, og så har du foto på en annen. Ja. Og da bytter du mellom systemene. Og den fikk veldig mye skryt men til alle som mye ute og reiser, alle som trenger å være mobile, alle som avhengig av å måtte få plass til alt I en ryggsekk. Mm. Og nå det veldig, veldig vanlig, føler jeg I hvert fall, at man at det krevet av deg som en profesjonell fotograf eller videograf, at du skal kunne gjøre begge deler. Mm. Og det å kunne gå ned fra to kamerasystem til ett, veldig interessant for veldig mange. Men kan du ikke gjøre opp til alt det på video på R5, bortsett fra at du kan ikke filme så lenge I 8K, og du kan ikke sette på XLR-mikrofoner? For det kan du på R5C. Ja. Men det ikke så mange som filmer I 8K enda. Nei. Så for de fleste praktiske formål, så vil jo en R5 fungere, og da har du bildestabilisatoren I tillegg. Absolutt. Så vet du hvorfor de ikke har med bildestabilisator? Det kjølingsgrunner, eller det fordi noen ikke vil ha det, fordi de skal kunne riste mye på kamera, montere det på en bil? Ja, det ikke alle som ute etter det. Det hvis du bruker gimbals og sånne ting mye mer, og hvis du setter det på forskjellige, ja, forskjellige sånne type installasjoner og sånt, da, så det ikke så interessant å ha en bildestabilisator på bildebrikken, men du har en optisk og en digital. Ja, for du har optisk I mange objektiver, ja. Og så har du en digital I kamera, som veldig effektiv på video. Ja. Men det øyeblikket du da en mann med one man show og må gjøre alt sammen selv og skal også fotografere, så tror jeg mange vil ønske seg å ha den der. Ja. Men det vel antagelig en Men da har man alternativene, ikke sant? Ja. Og Panasonic har også gjort det med GH5S. GH5S, som ikke hadde den type bildestabiliseringen, fordi det var, så vidt jeg husker, så var det sånn med en gang du fester den på biler og sånne ting, den kameraet skal festes på biler, så vil den stabiliseringen der ikke funke så bra. Da vil du heller ha en stabiliseringsmekanisme, en gimbal eller et eller annet sånt ting, da, som gjør jobben mye bedre. Det Panasonic fortalte der var jo at hvis du, selv om du skruer av bildestabilisatoren, så kan den riste ved for store vibrasjoner. Ja. Og det kan være det Canon har tenkt på. Ja. Men det jo også selvfølgelig en bildebrikke som henger og dingler, som de jo egentlig mer eller mindre gjør, jo mye vanskeligere å kjøle enn en som helt fast. Ja. Så det kan være begge deler egentlig som Og du får også, det kom også et lite problem på kameraer som har, som fullformatskameraer, hvor jo større bildebrikke, jo mer bevegelse, jo mer må bevege seg da. Mm. Og da får du en litt sånn bølgete, liksom litt I kantene når du kjører veldig vidvinkel, ja, så blir det liksom bølgete. Ja. Og det ikke noe du kan gjøre noe med, men det veldig mange som, hvis du da ikke bruker den stabiliseringen, så kan du fikse på det mye mer I etterarbeidet. Ja. Og hvis du filmer I 8K, så kan du skalere inn og gjøre alle de tingene der, og fikse på stabiliseringen I postproduksjon da. Ja. Ja, altså på video så det jo ganske opplagt, ja. men til foto så det jo, ja. Yes, de har også kommet med et annet fullformatkamera I år, som kom I høst, R6 Mark II. Ja, stemmer det. Og det den første, toeren, av de speilløse fullformatkameraene, eller R-serien da, I Canon. Og den har jo fått en del bra oppgraderinger. Bedre autofokus, og litt kjappere, og litt høyere oppløsning, og egentlig alle de tingene man klagde på på R6, og støtte for
en sån eller har sån multisju då så du kan sätta på XLR mikrofoner och andra morsomme ting upp I blitzkon. Och det kostar inte så väldigt mycket mer än originalet heller. Så den virker väldigt väldigt ordentligt alltså. Det gör den absolut. Det är inte någon revolution, inte någon banbrytning, inte någon vi inte har sett för. Men jag vill si en arbetshäst alltså ja. Som bara gör det du vill den ska göra. Och som har hastigheten du trenger och har möjligheterna. Både till foto och till video. Ja. Så är det ett väldigt väldigt bra kamera. Mm. Så är det för alla som inte kan betala 50 till 100 000 för ett kamerahus. Yes. Så var det de två APC-modellerna då? Ja. R7 och R10. Och R7 har Canon uttalat är en direkt ersatter för EOS 7D eller 7D Mark II. Mm. Alltså ett sportskamera. Det var spegelreflex. 7D var spegelreflex ja. Och 7D Mark II. Och så kommer då en spegelreflex variant som då ska ha den kjappe autofokusen och den höga skuddtakta men inte en sån drepande pris. Mm. Och inte fullformat. Och det syns jag det har klart väldigt gott. Det var väl kanske första gången på många många år att jag blev överraskad över att det var billigt. För den kostar 16 000 och nå tror jag i snackande stund. Och det är ju jag tror det är mindre än det 7D eller 7D Mark II kostade de kom. Nu är det så mycket billigare och enklare att lage hög hastighet idag för du har inte ett spegel som ska upp och ned och hvis du inte vill så har du ikke en lucka som ska upp och ned heller. Mm. Och då kan man ju ha då är det utläsningshastigheten och processeringshastigheten som begränsar det. Och med det man har av processeringskraft idag så är det ganska grejt egentligen att lage hög hastighet. Så det är billigare än det det var för och det kan vara göra att kameran blir billigare. R7 är väldigt lite. Mm. Och det gör ju att du kan få ett väldigt kompakt sports- och natursystem. Och det är fint, men igen så har du ju inte då så väldigt många tillpassade objektiv. Du har en normal zoom, sån typ 5 nej, 8. Nej, vad är den då? 18 eller 17 till 45. Så tillsvarande 28 till 70 omtrent. Mm, mm. Blender 3,5 till 5,6. Och den är kompakt och fin och ger ett väldigt litet händelsesystem, men det är inte nog egentligen match syns jag för det kamera är bättre än det objektivet kan tillby. Syns jag. Och så är det en 18 till 150 sån allround zoom. Men skall du ha de gode långa telene så må du på fullformat. Mm. Men på tele så är det så farligt för att en tele för APS-C blir inte så väldigt mycket mindre än en tele för fullformat. Det är inte där störelsen ligger egentligen. Så akkurat på tele så betyder det inte förfärligt mycket på normalzoomer och på vidvinklar så betyder det en del. Ja. Och R10 är ju en vad ska man säga billig R7. Nej, det blir inte riktigt att kalla den R7 för den har inte den fokusen på hastighet och inte så mycket fokus på video, inte samma skuddtakt och så vidare. Men till en del så kostar den 11 under 12 000 kronor tror jag och är lite sån 90D. Mm. Erstatter då. Mm. Canon har också kommit med två långa teler för Wermansen 800 Blender 5.6 och 1200 Blender 8. Mm. Som var kostar lite över 200 000 kronor. Ja. Ja. Så det är bara att löpa. Inte mer. Nej. Där syns jag Nikon har gjort kanske en mer intressant jobb. Då kan vi hoppa rätt vidare till Nikon med en gång. Ja. För Nikon har ju kommit med också några långa teler men med inbyggd telekonverter. Ja. Så de har ju kommit med en 400 Blender 2.8 med telekonverter. Så den blir då också 560 Blender 4 som i praxis blir som en 600 Blender 4. Så då kan du köpa ett objektiv och så har du i praxis två. För det är inte sånt skru av och sätta på kameran, det är bara vippa på en bryter och så har du telekonverteren inne. Det är gjort på en halv sekund och skifte. Det är väldigt stiligt. Ja. Och det har tillsvarande med en 800 mm. Nej, ursäkta, en 600 mm Blender 4 som också har telekonverter, så då blir det en 840 mm Blender 5.6. Och det är inte billigt de objektiven heller, men hvis du klarar det med ett och du kan skifta så fort så kan du också gärna spara ett kamerahus. Jag vet ju om fotografer som går med en 400 mm och 800 mm för exempel på vart sitt kamerahus. Eller en 600 och 800 eller 400 och 600. Och hvis du då slipper ett kamerahus och du slipper att bytte och du bara kan berätta in så är det ju helt genialt. Ja, ja, absolut. Jättesmart Nikon. Fint hvis det snart kan leverera också. Ja, det har varit hyggligt. Vi har inte klart att få tag I någon tror jag. Och så har det kommit med en 600 blender, nej en 800 blender 6,3 I den där lilla utgåvan. Är inte så liten då, men den blir väldigt liten och liksom PF-varianten som de har haft någon av på spegel för. Som är en rimligare variant. Den kostar någon 70 000, det är den billiga. Canons 800 kostar 209 eller 210 eller sånt. Så den är billig I förhåll, den är lite mindre lysstark. Men tror jag är väldigt väldigt intressant för många. Eller så är det lite från Nikon I år, syns jag.
jeg hadde jo håpet at de skulle komme med, med et eller annet. Hvis vi ser på hva vi spodde i fjor, så spodde vi jo APC fra Nikon. Ja. Og da har kommet APC fra Nikon. Det kommer Z30 i sommer. Og Z30 er litt sånn vloggerkamera, det uten søker, og så videre. Men det helt kurant kamera. Og skal du filme, og du ikke har sånne voldsomme krav til hva du skal gjøre i etterbehandling, så, så tror jeg det fungerer helt, helt glimrende, og det en lav terskel, og det jo beregnet egentlig på på amatører som vil gjøre dette her enkelt. Mm. Det ikke beregnet på sånn som deg som skal sitte og flikke på hver frame i et kant. Hva var det vi sa om Canon i fjor, husker du det? Nei. For vi, det jo, vi har jo en sånn spådom-video hver januar. Det har vi. I år så hadde, gjorde vi noe veldig lurt, vi la den til februar, for da var det kommet en del lanseringer allerede. Ja. Så det var noen ting vi spådde veldig, veldig presist, og det var de kameraene som allerede hadde kommet ut. Ja, vi var smarte der. Vi var det, jeg synes det. Vi spådde R7, det gjorde vi faktisk. Ja. Og så mente vi at R1 ikke kom til å komme, og det traff vi også på. Ja, ja. Ja. Så jeg synes vi var flinke på Canon. På Nikon så har jeg notert at vi spådde APC, rimelige modeller, og en Z90 som erstatte D500. Mm. Men den bommet vi på da. Ja. Ja. Så den får vi glede oss til neste år. Vi er mennesker vi også. Vi har ikke svar på alt. Nei, og det gjorde vi vel et poeng av i den videoen. Ja. En rekke ganger at vi visste ikke mer enn dere gjorde, nei, nei, så det var bare kvalifiserte gjetninger. Ja. Og det kommer en sånn video med spådommer for 2023 også, det gjør det. Men den kommer nok ikke før... Mars-april? Mars-april, ja. Kanskje vi venter i november når all den lanseringen her er over. Ja, ja. Da kan vi spå. Ja, da kan vi spå. Nei, vi tar den i tidlig januar, vi tror jeg, før lanseringene kommer, for det er egentlig morsommere å spå om fremtiden enn om fortiden, synes jeg. Ja, det er litt mer spennende. Ja. Sony da? Sony har kommet med ett kamera i år. Nei, jeg har kommet med to egentlig, men jeg har bare notert det. ZV-E10? Ja, de har kommet med ZV-E10F eller noe sånt nå, ja. Den med fast optikk, ja. Men de har kommet med A7R5. Ja, stemmer det. Det er jo det viktige. Mm. Og det er jo den der høy megapiksel fullformat speiløse til Sony. Like mange piksler som før, høyere hastighet, bedre video, alt mulig gøy. Og synes du 61 megapiksler er for mye, så kan du skru den ned, både på råfiler og på JPEG-filer. Liker du mange megapiksler, så tror jeg det kameraet er veldig, veldig interessant. Hva er forskjell mellom den og da Sony A1? Hastigheten. Ja. Ja, for du får ikke noe 30 bilder i sekunde på A7R5. Nei. Det er ikke et sånn skuddmaskin. Så skal du ha sport og ting, så er det A1. Ja. Men liker du de litt langsomme tingene? Altså, det trenger ikke være langsomt. Herregud, vi snakket om langsomme ting i gamle dager. Det var ting som stod stille. Det var landskap som flyttet seg i sånn geologisk hastighet, så 2 centimeter i året. De har altså en autofokus nå som er meget, meget bra og kan fange det aller meste. Ja. Ja. Du skal være, kanskje ikke velge det først hvis du skal ta ishockey i en dårlig opplyst hall eller svaler i flukt eller noe sånt nå. Med pokker eller skal du fotografere ungen som spiller fotball, så tror jeg det holder i massevis, både hastigheten, altså autofokushastigheten og skuddtakten på de aller fleste kameraene i dag. Altså. Og det er litt gøy. Det er kjempegøy. Mm. Litt kjedelig også, synes jeg. At alle kan få til. Ja, men det er liksom sånn, det er vi har snakket om det før, at alle kameraene uansett egentlig gir deg bra resultater nå. Ja. Så det å veilede og guide og på en måte prøve å finne frem til det riktige kamera for deg, det er liksom... Litt som smak og behag. Jeg begynte denne bransjen i 2005 med å teste kameraer. Ja. Og det var viktig å teste kameraer i 2005. Jeg føler ikke at det er så viktig å teste kameraer lenger. Fordi det er litt mer sånn, ok, hvor mange prosent bedre er A enn B? Ja. Og det er ikke, om den er 5% bedre eller 7% bedre, det betyr ikke så veldig mye, for det funker veldig bra uansett. Absolutt. Så det er mer sånn, hva er det du har behov for? Ja. Som er det man må finne ut av. Nettopp. Når man skal kjøpe noe. Og det synes jeg de fleste kameramerker har blitt flinkere på å liksom presisere hvem dette kameraet er for. Ja. Det er ikke så mange av dem som lager liksom et kamera som passer alle, på en måte, one ring to world them all, men de sier sånn, dette kameraet er for denne personen. Mm. Hvis du skal gjøre sånne ting, så er dette kameraet riktig for deg, og hvis ikke, så er dette andre modellen riktig for deg. Men det har jo også litt med pris å gjøre, tror jeg, fordi går du 5, 6, 7 år tilbake i tid, så kostet toppmodellene 50 000, og så kostet de entusiastmodellene 20, og så kostet de rimelige 5-10. Nå koster de rimelige 10-15, og så koster entusiastmodellene 30 til 50, og så koster proffmodellene 70 oppover. Mm. Så det er også litt viktig å differensiere på grunn av det, da, at du alle skal ikke ha et kamera til 70 000 kroner, nei. Selv om det er veldig gøy med et kamera som gjør alt det 70 000 kroners kameraen i dag gjør. Åh, de er morsomme å leke med. Det er veldig morsomme å leke med.
Det derfor vi jobber her, da. Hvis jeg lurer på det, hva i all verden gjør her, så det å få anledning til å leke med ting, og kunne få kjøpt ting litt billigere, så vi slipper å få lønna I oppkrav hver eneste måned. Selge nok til å dekke eget forbruk, det ikke det man gjør? Ja. Ja. Eller så kom Nikon med noen objektiver. Viktigst kanskje 24-70-28 Grandmaster 2. Snakker vi Sony nå? Nå snakker vi Sony. Vi på Sony? Ja, vi har aldri snakket litt Sony. A7R5 og sånn. Ja, ja. Du sa Nikon, bare. Nei, nei. Ikke spol tilbake og sjekk. Sony 24-70 Blender 2.8 GM versjon 2. Ja. Og den som GM versjon 1, men enda bedre og mindre og lettere. Litt lettere bare. Og det ganske fint egentlig, for den var ganske stor og svær og tung, den gamle. Så det litt vesentlig at den lettere. Mm. Og så den enda bedre, og eneren var så bra, at det var kanskje ikke så mange som skrek etter enda bedre, men når Nikon, unnskyld, Sony kan lage enda bedre, så vi glad for det. Oi, en, ting, ja, en ting jeg vil si om A7R5 bildestabilisatoren. Ja. For den blitt ganske mye bedre. For den har gått fra 5,5 til 7 eller 7,5 trinn. Så den helt på nivå med de aller beste. Og vi trodde jo veldig lenge at det ikke gikk hos Nikon, fordi, hos Sony, fordi de hadde en litt for liten fatning. Mm. Den fatningen deres, den jo egentlig laget for APC. Og så sa vi I flere år at nei, det kommer nok aldri noe fullformat fra Sony, for fatningen ikke stor nok, og så kom de med fullformat. Ja. Og så hadde de ikke mer lysterke objektiver enn F1.4, og så sa vi I mange år at de kommer nok ikke med noe mer lysterke enn F1.4, for fatningen ikke stor nok. Og så kom de med F1.2. Og så sa vi I flere år at de klarer nok ikke mer enn 5,5 trinn på bildestabilisatoren, fordi fatningen ikke stor nok. Og så kom de med 7 eller noe sånt. Så jeg synes Sony har vært veldig flinke til å bare legge alle sånne spådommer I grus, og vise at dette her funker allikevel. Så tommel opp for det. Takk og boker. Ja. De har også kommet med noen APC-objektiver, så når jeg sier at det lite satsning på objektivene hos disse produsentene, så gjør de jo litt I skammen om at en 11mm 1.8, en 15mm 1.4G og en 10-20mm blender 4G PowerZoom har kommet for APC også I år fra Sony. Så det bra. Det var Sony. Hva var det vi spådde om Sony? Vi spådde A9-3. Der bomma vi. Ja, det... A9-3, A9-2 jo et sportskamera. Ja. Men det kanskje drept litt av A1, ja, tenker det, jeg. Tror. Og da spørsmålet, klarer de å få inn en A9-3 mellom A1 og A7-4? For A7-4 koster 30.000, og den andre koster 75-80. Ja. Det et marked der? Jeg tror I hvert fall det med tanke på skuddtakt. Ja. Fordi A24 har ikke en veldig stor skuddtakt. Nei. Det ikke 37 millisekunder, det det ikke. Og så spådde vi ikke noe A7R5. Men Nei. Den kom. Så på Sony bomma vi bra da. Ja, ja. Ja. Men som sagt, vi gjetta. Ja. Han vil påstå at vi bare mennesker vi også, men snakk for deg selv. Ja, ja. Fujifilm! Der traff vi mye bedre, vet du. Ja, men de har kommet med mye gøy da. Fujifilm har kommet med mye gøy, de. De har kommet med 3 kameraer. Ja. Og... noen objektiver. Og det ikke bare kameraer, det jo en ny generasjon kameraer. Mm. Fujifilm har jo I flere år hatt samme prosessor og samme bildebrikke I 6-7 forskjellige kameramodeller. Og det en morsom måte å gjøre det på, men når de begynner å dra på året, de prosessorene og bildebrikkene, så blir det litt kjedelig. Så da kom de med ny prosessor og ny bildebrikke, X-Trans 5, heter da serien, og putta dem inn I 3 forskjellige kameraer. XH2S var den første, og det var jo, hva skal man kalle det, første sportskamera, actionkamera fra Fujifilm. Den gjorde mye forskjellig. Ja. Den var bra på video, den var bra på stills, den var bra på action. Den var liksom et kamera som du egentlig kan gjøre det meste med. Mm. Og vi lagde en kortfilm med den, hvor vi filmet en sånn... Veldig kort film som ligger på YouTube-kanalen vår. Ja, legg ut en lenke til den under her. Det gjør vi. Ja. Den har en stablet brikke, stacked sensor, som gjør den uhyre rask på utlesning, som gir ikke bare en høy skuddtakt, men det gir en veldig god autofokus, fordi at med høy utlesningshastighet så kan du da gjøre mange autofokusmålinger I sekundene, og du får en mer precis autofokus. 26 megapiksler som før. Noenlunde samme type hus som XH1, så det en videreføring av XH1 som aldri ble noen stor suksess, fordi den kom på litt feil tidspunkt. Men den her kommer på en mye riktigere tidspunkt. Den har litt den der moderne betjeningen som noen av GFX-kameraene har, mellomformatkameraene til Fujifilm. Ikke den der gamle retro med masse
lukkertidshjul og ISO-hjul og sånne ting, og det tror jeg lurt på et actionkamera. Ja. Fordi ulempen med de andre at det tar litt lang tid, ja. Og du kan ikke lage ordentlige sånne custom-funksjoner som, hvor du kan stille alt. Du har custom-funksjoner på de gamle med hjul også, men du kan ikke stille autofokus-type, og du kan ikke stille seriebilder. Mm. Så skal du switche da til action på et av de med gammel justering, så må du først velge da custom 1, hvor du kanskje har lagt en del innstillinger du skal ha, fargeprofiler eller diverse ting, og så må du vri på en bryter for å skifte til kontinuerlig fokus, og så må du vri på et hjul eller en bryter for å skifte til seriebilder. Ja. Og da er motivet borte. Ja. Ja. Og her har du to veldig forskjellige bruksområder til hva et kamera, liksom, hva du skal bruke et kamera til. Ja. En ting er hvis du skal bruke det i en profesjonell setting hvor det skal gjøre jobben din enklere, så har du et type kamera. Mm. Hvis du skal ha et kamera som tar bra bilder mens du er på tur, og bare ta bilder av familien, eller kjæresten din, eller hva den er for noe, så... Eller jobbe kreativt. Eller jobbe kreativt, og liksom at du har motivet ditt der, bare sånn, ok, vi bruker litt tid på dette her, vi tar oss liksom god tid, vi venter på at liksom justerer litt på lyset, bare sånn ta det med ro, da har du et type kamera. Eller du bare synes det ser grisekult ut. Ja. Ja. Jeg sier ofte at det er kamera for fotografer som husker 60-tallet, eller skulle ønske at de gjorde det. Ja, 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 ja. Det gjelder da de med den tradisjonelle. Men da dette kom, og man så at det var ny type betjening, så var det en del som ble redde for at Fujifilm ville gi fra seg hele det man kalte sjela deres. Mm. Gi fra seg sjela si, og gå bort fra det, fra den gamle typen. Men det har de jo ikke gjort. Men det kom jo to XH2-kameraer. Det kom en XH2S, og etter sommeren kom det en XH2. Og dette spådde vi. Gjorde vi? Jep. Ah, ja. Vi skrev, sa XH2, to versjoner, en med høy oppløsning. Ja. Ny bildebrikke og ny prosessor. Ja. Og hva fikk vi? Vi fikk to XH2 i to versjoner, med en med høy oppløsning og med ny bildebrikke og prosessor. Så der traff vi veldig godt. Så flinke vi er. Ja, ikke sant? Det hadde vært noen rykter ute på forhånd. Men likevel, der synes jeg vi var gode. XH2, altså ikke S-utgaven, den har da 40 megapiksler, og det er det høyeste vi har sett på noen PC-kamera noen gang. Så det tilsvarer jo over 80 megapiksler på en fullformat, altså hvis du ser på pikselstørrelsen eller tettheten da. Men det funker likevel veldig bra. Man tenker at blir pikselen for små, så blir det mye støy og dårlig dynamikkomfang og bla bla bla. Men det funker overraskende bra, altså. Jeg synes ikke den gir noe trøblet bildekvalitet i det hele tatt, selv om det er mye piksler, og har du godt objektiv, så kan du jo beskjære mye mer enn det du har kunnet på noe APC-kamera tidligere. Og når du da allerede har beskjæringsfaktoren ved at du har APC, setter du på en 400 mm, så tilsvarer du en 600 mm på et fullformatkamera, og du da attpåtil har 40 megapiksler og kan beskjære det igjen, så kan du jo klare deg med ganske korte brennvidder, selv om du skal ta bilder av ting langt unna. Og det sparer vekt og kostnader, altså. Absolutt. Så det er spennende. Men den 40 megapikselen er ikke actionkamera på samme måte. Den har 15 bilder i sekundene, selv med mekanisk lukker. Og bra autofokus bevares, men ikke den vanvittige reseren som XO2S er. Og så spådde vi et kamera til fra Fujifilm, og det var jo da XT5. Ja, og det kom også. Det kom også. Ja. Og XT5 er jo veldig som XO2, bare i den gode gamle innpakningen. Ja, ja. Uten flippet skjerm. Ja, den har den vippet opp og ned, og så ut sånn til siden på nedene, ikke flippe ut og vri der ute på siden. Nei. Og skal du fotografere, så er det mange som liker den flippe opp og ned skjermen bedre. Jeg er en av de, og savnet det på XT4, og nå har vi fått tilbake den som var tilsvarende på XT3, har vi fått tilbake på XT5, og jeg er veldig happy. Tror du det var på grunn av en klagestorm? Ja, eller i hvert fall tydelige tilbakemeldinger, kan vi si. Men nå har de jo også, ikke sant, med XT4 så hadde de ikke XH-kameraene som et samtidig alternativ. Og dermed så måtte de putte alle muligheter inn i XT4. Så det skulle være både videokamera og fotokamera. Og da var det ikke så rart at de putta i en sånn flippe-ut skjerm. Men nå som de har XH2, så kan jo folk bruke de til video, eller de som vil ha flippskjermen, og så videre. Og så kan de som vil ha vippet opp og ned skjermen, kjøpe en XT. Og så får alle det de vil ha. Ja. Så det er kjempefett. Alle er fornøyd. Alle er fornøyde. Ingen klager. Ikke enda, hvertfall. Nei. Jo, de som vil ha X-Pro, de sier, ja, når kommer den X-Pro 4 da? Ja. Ja, så de har begynt å klage allerede. Hva er galt med X-Pro 3? Det har jo ikke nye prosessoren og bildebrikker og sånt nå. Ja. Og så har de blitt flinke til å gjøre ting mindre, og bildestabilisatoren har blitt bedre, og sånt, så du kan nok få et veldig, se for meg, veldig nett og fint X-Pro 4-kamera, altså. Mm. Så det, men det kommer i spådomsvideoen som vi slipper. Ja, det er neste episode. Ja, det er neste.
Eller så kommer de med en lang tele, 150-600 mm. 600 mm da, som tilsvarer 900 mm på fullformat i bildevinkel. Og hvis du da har det på en XO2 eller en XT5 og kan beskjære fra 40 megapixler, så har du jo hur mycket som helst, egentlig. Veldig, veldig gøy. Og det et sånn hvitt objektiv, så det liksom toppserien da. Og så kom de med et videoobjektiv. Det gjorde de. Eller i hvert fall videorettet. Ja. En 18-120 blender 4 med power zoom. Power zoom. Ja. Den testet vi i den kortfilmen. Ja, nettopp. Ja. Mm. Hva bruker man et power zoom til? For jeg ikke noen videomann, men jeg har jo lært at man skal ikke zoome mens man filmer. Du kan det, ja. Det jo fullt lovlig. Ja. Du ser på mange filmer at folk gjør det jo. Ja. Du har mye mer kontroll på zoomen. Du kan bestemme liksom, hvor sensitiv den skal være, hvor rask den skal være, hvor treg den skal være. Mm. Og så kan du også da zoome med kamera, hvis jeg har forstått det riktig. Ja, og at kanskje noen sånne remote-ting også. Ja. Ja. Så du har mye mer kontroll på zoomen da. Mm. Og, men jeg bare tenkte, hvis man ikke zoomer likevel når man filmer, så har du ikke noe vits med en motorzoom. Men du kan det. Da, du kan det. Ja. Det er lov, men du må huske reglene. Ja, på dokumentar for eksempel så er det helt, veldig, veldig vanlig. Ja. Og du får mye mer kontroll på zoomen. Og så er jo alt det inne i objektivet, så den strekker seg ikke ut eller inn når du zoomer. Mm. Så det er samme størrelse hele tiden, som er veldig bra hvis du skal ha den på gimbals og sånne ting. Og ja, for da flytter ikke balansepunktet seg. Nei, det er det samme hele tiden. Veldig, veldig kult kamera, og så kult objektiv. Og så er det blender 4 hele veien, det liker vi. Og så er det fra 18-120, som er ganske imponerende. Ja, for det vel litt viktig at det fast største blender. Ja. Sånn at du ikke zoomer inn, og så plutselig endrer blenderen seg, og så endrer alt mulig seg mens du... Sånn at lyset ikke endrer seg, og eksponeringen ikke endrer seg. Alt skal være det samme da. Mm. Det litt viktig. Mm. De objektivene spådde vi ikke, det skal vi si. Vi sa vel ikke noe om det, men vi snakket ikke om objektiver i det hele tatt, den spådomstingen, så der vi unnskyldt. Ja. Synes jeg da. Hvis vi ikke har spådd om det, så er vi unnskyldt. Ja. Bare, men vi traff bra på Fujifilm. Bare ikke si noe i det hele tatt. Ja, så bommer vi ikke i hvert fall. Det er det tryggeste. Så er det Panasonic. Mm. Panasonic har begått ett kamera i år. GH6. Ja. Og det er jo ikke noe tøysekamera det. Det er jo litt i samme gate, tenker jeg, som Sony A1 og Canon R3 og Nikon Z9. Mm. Nettopp at de gjør alt. Ja. Det et codec beist. Det et videobeist. Ja, det et videobeist. Og den har introdusert da intern ProRes, som interessant. Og den, det de Fuji-kameraen også. Det det også i Fujifilm-kamera. Og de klarer det nå på grunn av CF Express-kortene. Ja. De klarer å putte inn så mye data inn i minnekortet samtidig, som gjør det veldig interessant. Før så var det, du hadde det på flere kameraer, hvor du hadde ProRes eksternt da, til en opptaker, men nå får du det internt i kameraene. Ja. På disse kameraene her, på denne prisklassen, det veldig interessant. Og da må du fortelle hva som poenget med at det skal være så mye data som pushes hele tiden. Det jo ukomprimert, så du får liksom den høyeste kvaliteten, og noen... Det ikke ProRes RAW, det det? Nei, det ProRes den high quality. Ja. Så du kan velge da. Vi hadde jo, når vi filmet kortfilmen vår med XO2S, så hadde vi et minnekort på 520 GB, tror jeg. Og vi skrudde på ProRes High Quality, høyeste kvaliteten kameraet kunne levere, og vi fikk litt over 20 minutter. 20 minutter? Med opptakstid. På 500 gigabyte? Ja. Ja. Så det tar veldig mye data der. Så det egentlig ikke noe vits med mindre du har noen postproduksjonshus og sånne ting som etterspør ProRes-filer. Og hvis du skal gjøre mye stockfotografering for eksempel, og laste opp i arkiv og selge dette her, så er det veldig mange da, som foretrykker ProRes. Fordi det kompromilløst. Ja. Eller det så kompromilløst som du kan få det, før det går over til RAW. Ja, men det vel også lettere kanskje å redigere på, det ikke det? Fordi at for en datamaskin så må du slippe å måtte pakke opp så tomt komprimerte ting. Så hvis du skal drive noe etterbehandling av det, så er det vel lettere med ting som mindre komprimert? Ja, det er fortsatt veldig store filer da. Ja, det blir jo store filer. Men altså, jeg ser for meg at en H265-komprimering er så hardt komprimert at... For det første har du mistet så mye data at det lite å jobbe med, og for det andre så er det så mye jobb å pakke ut dette her, eller er det feil, tenkt? Jeg vet ikke. Jeg har ikke merket så stor forskjell, men nå har jeg en ganske kraftig datamaskin fra før. Ja. Jeg har merket litt forskjell mellom kameramerkene, faktisk. Mm-hmm. At den ene ikke er så lett å jobbe med, og den andre er litt lettere å jobbe med. Mm. Jeg skal ikke nevne navn, men
Nej, när jag jobbade med ProRes-filerna så vi hade egentligen inte några stora problem där. Det funkar väldigt fint. Ja. Men ja, det är link du kan bruka ProRes, men självklart i vart fall på GA6 som vi snackar om nu, där har du allt möjligt rart av alternativ. Ja. De sa de håller också 8 bit full HD hvis du vill det också. Ja. Så du må inte ta det största och bästa på absolut allt. Så du filmer konferenser, du ska livestreama eller du ska liksom bara på YouTube för exempel, och det liksom inte är så farligt, så har du möjlighet till det, men hvis du ska levere materialet i ProRes, så kan du göra det internt nå också. Mm. Men är det inte lurt att ta det upp i ProRes bara för future proof, alltså så att du om 10 år när du går tillbaka till det och kanske ska göra en ny redigering eller en ny klipp eller en ny director's cut. Det är därför du har 8K också, ikke sant, på dessa kamerorna här. Och du kan gärna säga si att låt oss göra allt i 8K i ProRes eller RAW eller någon sånting, men si den podcasten här för exempel som vi filmer nu, det hade varit väldigt pointless att filma i ProRes. Då har jag bara fyllt upp minnekortet efter ett 20 minuter, ikke sant? Mm. Så hvis det har sett men 8K hade varit fint för att kunna sätta mig i ja, finaste detaljer. Ja. Så det är fint att ha alternativen till det sin, och det kommer väldigt an på situationen och vad en kunde som du jobbar med spør om. Mm. Det är det jag tror. Och då kan du leverera det utan att måste leje in extra utstyr. Då har du det samma kamera till allt och det är väldigt fint. Ja, och så ska du nämna att GA6 tar inte 8K. Nej, det gör den inte. Den har inte upplösningen till 8K, må du ha i vart fall 40 megapixlar. Ja. Så Fujifilm X-H2 tar faktiskt 8K. GA6 gör det inte för den har 24 megapixlar. Mm. Så den stoppar på 6 eller 6,2 eller något sånt. Ja, ett sånt. Eller så kom det ikke så mye mer fra Panasonic, og det er litt trist, fordi nå er det 2,5 år siden det kom et, eller over 2 år siden det kom et fullformatkamera fra Panasonic. Og selv om vi glemte å spå det, så tror jeg vi hadde spått det hvis vi hadde kommet på det. Mm. I den videoen vi la ut i tidlig på året. Ja, for de lanserte jo ja, S1, SNR og SNH. Ja, og så kom S5. S5. Og etter det så har det ikke kommet. Ingenting. Og da begynner vi å lure. Ja. Mange har liksom i årevis spådd døden for Micro Four Thirds-systemet som GA6 er en del av. Men fullformatsystemet til Panasonic som de gikk så hardt inn i begynnelsen, har også bare stoppet helt opp. Den. Ja, jeg litt bekymret egentlig. Jeg også. Ja. Hva skjer Panasonic? Ja. Ring oss. Ja, eller bare kom med et kamera. Det holder det også. Ja, det gjerne hvis vi får det først, så er det... Ja, det var Panasonic. Mm. Olympus har kommet med 2 kameraer i år. OMD. OM-system heter systemet. Ja. OM Digital Solutions heter selskapet. Ja. Inntil nylig så het kameran Olympus, for å gjøre det enkelt for alle. Så i januar så kom det et kamera som het Olympus OM1, ja. Som inspirert av et kamera som kom i 1972, tror jeg, som het Olympus OM1. Det kom altså da, dette Olympus-kamera kom fra selskapet OM Digital Solutions, og var en del av OM-systemet. Skjønte alle det? Bra. OM1 var et proffkamera, er et proffkamera. Det har vanvittige spesifikasjoner. Det har, altså når vi snakker skuddtakt, 120 bilder i sekunde, eller 50 bilder i sekunde med full autofokus mellom hvert bilde. Mm. Så når de andre sier, å, vi kan ta 30 bilder i sekunde, så kan Olympus le litt av det, ja. Selvfølgelig den værtettingen Olympus har, bildestabilisatoren Olympus har, den har fått bedre betjening, den har fått bedre, egentlig det meste, bedre dynamikkomfang, den har fortsatt 20 megapixler, men det er en ny brikke. Her går ting fort, veldig, veldig fort, og du har alle muligheter egentlig, og det er proffbrukere som bruker det kamera. Så dette ventet vi på fra Olympus. Vi ville ha akkurat det der fra Olympus, og det fikk vi. Mm. Og det var veldig, veldig gøy. Og særlig siden det var, Olympus solgte jo kameradivisjonen sin, det er derfor det nå ikke heter Olympus lenger, det heter OM Digital Solutions selskapet. Og når de da viser at de kommer med noe sånt nå, så blir vi veldig glad. Så kom det i høst, så kom det et kamera som da plutselig ikke heter Olympus lenger, da het kamera OM-system. Og objektivene, nye objektivene heter OM-system. Og det var ikke fullt så gøy. Nei. Stemmer det? Det var egentlig litt kjedelig. Ja. Altså, kamera i seg selv er helt fint. Mm. Det er bare så lite spennende. For det OM Digital Solutions har gjort, er å ta en OMD,
EM1 Mark 3, ble det riktig bokstaver? Ja. Som jo litt sånn, litt stort kamera, og putte inn I huset til en OMD EM5 Mark 3, som et mye mindre kamera. Ja. Så du får alt det fra det store kamera inn I et mindre hus ja. Til en lavere pris. Ja. Og det burde du jo ikke klage på. Bortsett fra at det da ikke noe nytt. De har ikke en gang tatt seg bryderiet med å bytte ut micro-USB-porten med en USB-C-port. Mm. Så du har for eksempel ikke mulighet til å lade batteriet eller drive kamera fra USB-strøm. Og det virker litt, det kunne tatt seg bryderiet med å gjøre. Og vi skulle tillit om det også hvis det ikke hadde vært for at OMD EM1 Mark 3, altså det kamera som den innmaten kommer fra, akkurat samme innmaten som I EM1X som kom I januar 2019. Så nå det altså tredje gang de bruker den samme innmaten. Mm. De bare gjør ting mindre. Og det for mye latskap. Det for dårlig, synes jeg. Og du kan godt si at den innmaten helt fin I et kamera til litt over 13 000 kroner. Og du har bra skuddtakt, og du har spennende funksjoner, og du har digitalt ND-filter, og du har håndholdt høyoppløste bilder. Masse, masse gøye ting. Men ikke en eneste nyutvikling I kamera, ikke engang USB-porten, siden 2019. Mm. Da blir vi ikke veldig entusiastiske. Og så blir vi litt bekymret da, fordi at det jeg sa da den kom, var at med OM1 så viste de at de kunne, og med OM5 så viste de at de ikke ville. Ja. Og det kan godt være at OM1 var utviklet av Olympus før overtakelsen, så det bare skulle litt fintuning og testing og lansering til, men at OM5 ikke var det. Og derfor så tok de en snarvei på OM5, og da spørsmålet hvor mye skal de utvikle videre. Mm. Og dette vet vi ikke. Det kan godt være fremtiden blir som OM1. Det kan være fremtiden blir som OM5. Og det to veldig forskjellige fremtider for de som kaller seg Olympus-brukere. Jeg vet ikke hva de vil kalle seg nå, jeg. Hva vil de kalle seg nå? OM-systembrukere? Kanskje det. OM-brukere? Jeg vet ikke. Kommenter gjerne under hvis dere har noen forslag. Så tror jeg de har kommet med noen objektiver, og de har jeg glemt å liste opp, men det kommer noen objektiver sammen med OM1. Ja, det var telezoom I hvert fall også. Ja, den lange, den ble jo lansert tidligere, men den har ikke vært I salg egentlig før I år. Den 150-400, den hvite svære, den jo helt fantastisk. Mm, mm. Men den ble lansert tidligere, men det kom en 1240 versjon 2, Og så kom det et annet objektiv, men jeg husker ikke helt hva det var. Nei. Spådde vi noe på Olympus? Det husker jeg ikke. Rimeligere modeller med noe av teknologien fra OM1. Ja. Det var sånn cirka riktig. Ja, det var jo egentlig det. Ja. Så OM5 jo egentlig det. Ja. Mm. Så der traff vi egentlig ganske bra. Og det de viktigste, når vi har vært gjennom de viktigste systemene, så det noen kjappe. Leica kommer M11. Den snakket vi allerede om I spådomsvideoen, fordi den var sluppet allerede, så der spådde vi veldig presist. Spådde han. Ja. 61 megapiksler, samme som Sony A7R5. Kanskje samme brikka. Der kan du også redusere oppløsningen, hvis du ønsker. Det ikke så viktig, tenker jeg, på Leica M11, fordi du tar jo ikke 20 bilder I sekundet med en Leica. Nei. Eller I hvert fall ikke en Leica M. Og da blir det ikke så voldsomme greier på minnekortet, og da det bedre å ha all informasjon, tenker jeg. I hvert fall på råfila. Ja, ja. JPEG-fila kan du eventuelt sette ned, men råfila vil du jo ha mest mulig informasjon I. Absolutt. Ja. Sigma, det viktigste kanskje at de kom med objektiver med X-fatning, altså for Fujifilm. Det jo nytt at Fujifilm åpnet, så både Tamron og Sigma kom med objektiver for X-fatning. Mm. Og det åpner opp en del for Fujifilm-brukere, fordi de får mye større utvalg etter hvert. Foreløpig det ikke veldig spennende ting som har kommet, men man ser at det som lansert for Sony og for en del andre, det kommer også med X-fatning, og det interessant. Sigma kom jo med noe for et par uker siden, 1850 Blender 2.8, som veldig kompakt. Jeg synes 18 blir litt trangt på det viset, men et så lite 2.8-objektiv. Mm. Veldig kjekt, altså. Ja. Tilsvarende Tamron, de hadde også objektiv med settfatning. Det sier Sigma at de skal komme med også, men de jobber med noen avtaler og noe sånt. Der, så det kommer. Kommer, og da får vi både Sony, Fuji og Nikon med tredjepartsobjektiver med autofokus og fullpakke. Canon sier nei til alt sånt. Mm. Der blir det ingenting med autofokus, og nå går de til og med etter de produsentene produserer ting for RF uten autofokus. Så der det bare kun Canon. Så skal du ha noe tredjepart til Canon R med autofokus, så det EF-objektiver med adapter. Ja. Og det fungerer fint, men da det de gamle speilreflex-objektivene, for det kommer jo ikke nye av de heller. Nei, nei. Og til slutt på lista mi så har jeg Hasselblad.
For de kom med noe kult. Ja. Ikke for deg da, for de kom ikke med video. Det eneste kamera som har kommet i år uten video. Ja, det jo de som, det vi har jo fått forespørsel på det før. Bare sånn, jeg vil ikke ha videofunksjonen på kamera. Hva kjøper jeg da? Ja, da kjøper du en Hasselblad X2D 100C. Det et nydelig kamera. 100 megapiksler. Ekte 16-bits farger, altså tilsvarende Fujifilm GFX 100S. Ganske så hendig og fint i størrelsen. Det har fått en langt bedre autofokus enn tidligere. Det har fått noen nye objektiver som støtter den nye autofokusen. Den har fått en veldig god bildestabilisator, 7-trins bildestabilisator i huset. Med andre ord, du har et moderne kamera som du kan ta med ut, gå og knipse, gatebilder, landskapsbilder, litt grann action. Igjen kanskje ikke svaler i flukt og dårlig opplyst ishockeykamp. Men dette kamera gjør en formidabel jobb. Og når du kommer hjem, og du drar filen opp i Lightroom, og du begynner å dra i spakene, eller skal beskjære, da skjønner du hva det kameraet går til. Mm. Det altså en fryd å jobbe med de filene. Som om det ikke var morsomt nok å drive med kamera når du tok bildene. Så hvis du har en, ja, hva det, en 80... noen 80 000 for kamerahuset, og noen 30 for hvert objektiv, og svi av, så er ikke det en UFN ting, altså. Ja. Og så slipper du video. Og så slipper du video. Ja. Og når jeg sier 80 000 for kamera pluss og 30 000 for objektiv, så høres det mye ut. Men gå tilbake og se hva Hasselblad pleide å koste. Ja. Dette røvekjøp, altså. Ja. Det litt dyrere enn Fuji sine, men det uendelig mye billigere enn hva Hasselblad pleide å koste. Ja. Og nå har du en moderne kamera, for det har du heller ikke pleide å få fra Hasselblad. Så dette var veldig gøy. Det synes jeg var en fin sted å slutte. Absolutt. Ja. Det hadde vært gøy å teste en dag, faktisk. Ja, jeg tror vi har en demo nede i butikken. Interessant. Eller i hvert fall en utstillingsmodell som... Noen fordel med å jobbe her. Nei, det er gøy. Skal vi si at det var 2022? Vi runder av 2022. Ja, kan vi ta juleferie da? Da tar vi juleferie, ja. Du og jeg, sammen. Jeg gleder meg. Ja, takk for at dere så på. Vi ses. Yes, ha det bra.